Jeg professor Gerd von der Lippe, skip to Gaza Norge. Hvis dere hører dette, så jeg tatt mot min vilje I fengsel av de okkuperende israelske styrker. Og dette Freedom Flotilla, som en internasjonal organisasjon. Vi skal gi båten til folk I Gaza. Vi har medisinsk utstyr som de trenger. Og Solberg, statsminister, hva gjør du? Du må protestere. Det mot alle menneskerettigheter. Det mot alt som sivilisert, demokratisk. Hører du meg, Solberg? Båten norsk, og jeg I eierskapet. Vi skal gi den til Gaza, og ikke til Israel. Hører du meg?